Da jeg var livet i folkeskolen, da valgte jeg at fære av student og gå til Tjekv. Og da var jeg eisenlivet som bilmekaniker, da var jeg livet i Arnveld i folkeskolen, skal sies. Men togjen da jeg var blivet så underligere før enn da jeg var livet i studentskolen, HF som det kalles, at landet for husageng. Og så valgte jeg å bygge meg en hus og stifte familie da, og arbeidet så rett og slett med søgner av, sånn det fjellminnen, og innenfor KT-heimen. Så gjør det en rundt affære at lese lagfrøye og tonlag og busint, men omstående vår forrinker at måtte feres at og fram, så ta tømte jeg ikke. Så tar jeg nå tøyene blivet som det blivet, bøttene ble vaksen og flottet ut, så valgte jeg at fære at lese på hjernen, til som jeg atlemmer, og lagfrøye, og tok først en bachelor i støttmålafrøye, og nå holder vi min master i lagfrøy. Og til å kunne ta en master i lagfrøy i førjen, til å fekknes om at det blir til, men samtidig det utrolig løy jeg skulle fekknes om at det blir til å lese lagfrøy i førjen, til å kunne studere først og lov i førjen. Det noe som skulle være selvsagt. Så disse mulighetene, han fantastisk, og da du har fulltidsstær som du der damer vel, og kan kunne lese omfram til. Så det en seriegod støv at være, og med damer og med til vel.